Et godt tegn. Ja. Det er Fredrik har koblet internett da. Nei, men ok, 10 sekunder. Oi, jeg er klar å jogge opp litt bort. 5 sekunder. Jan går opp i føring. Ja, Karin i kåra. Følger. Hør i hjørnet. Klart. Arne øker. Okay. Oi, har du det bra? Oi, oi, oi. Snurr, folks. Så gå forbi Jan, vet du, det er jo helt oppløst. Selv om han ikke tråkker. Det er bare full fokus på det hjulet du skal henge på. Ja, det saken. Hva er så mye hvite sokker her? Da kommer jeg forbi deg, Frode. Frode skal ligge bak, Karl. Ja, jeg kjører på vi, Frode, nå. Den går av. Eller jeg prøver det, hvertfall. Der, ja. Det går ok. Jeg sa det da. Ja, Karl-Henrik etter. Jævlig fin rekke. Vegard, har du sovnet, eller? Nei, jeg har ikke det. Jeg er bare satt og prøvde å få opp det. Jeg får jo hele hopprennet. Men nå er jeg inn her da. Det ser bra ut dette. Nå har jeg fått opp litt tid her. Så jeg tenkte på at jeg skulle ha... Jeg har jo bare en sånn pitteliten PC-skjerm og en iPad. Så det ble litt mange skjermer. Ja. Karl-Henrik følger Leif Erik. Ja. Ja, nå ligger vi fint. Billig og fint å ligge på rekka bak her. Ja, det har vært veldig smut, altså. I søren. Pulsen kommer godt ned. Nå skal vi få pulsen nå snart. Og full fokus på 3-4 og de lukene vi pleier å få der. Ok, har den ikke øker. Frode følger. Ja, nummer 3. Vi ligger omtrent jevnt med frappelaget som leder. Nå kjører jeg opp bakken her, Frode. Er det greit? Ja. Ok, da drar jeg på litt, og så er det all yours. Thank you.
Ser ingen vei. Litt forsiktig her nå. Har vi en liten luke på bakover. Kontroll, barna kontroll. Ja, bra. Jan går opp i vatt. Jeg tetter luka forløpig, kommer du? Ja. Ja, nei, jeg oppfatter ikke, jeg skal Henrik, men jeg på tråden. Hva er luke, gutta? Jeg holder legget og skjører slange. Lange jeg klarer. Det var en lang føring der. Ja, bra jobba. Kommer jeg nå. Morgen øker. Ja, han går helt bakerst. Jeg går bak. Svein på om 10. Har fokus nå, gutter. Nå kommer falske flaten her og oppover. Så ikke på luke her nå. Det er luke mellom 3 og 4. Jeg tror vi skal ta. Ja, rolig øpning, Svein. Rolig. Ja, nydelig. Det har vi tatt fint. Ja, bra, Jan. Veldig kalt. Går jeg forbi deg, Trode? Kom igjen. Ja. Svein trekker. Hva skjer? Det ligger fint nå. Bra, Jan. Det går bra. I og med at vi må styre, for hvis jeg ligger dere helt ut til en side, da, så er dere sikre på at dere ikke ligger og vingler frem og tilbake med styringen. Har dere helt mindre å tenke på. Det ser veldig bra ut fra min side, altså. Ja, nei, det ser superbra ut. Det gjør det. Det er ikke noe veldig fint. Ja. Ta den øl i stedet du, Vegard. Vi har bestemt det der. Ja, nydelig. Hvis vi sjangler, så er det ikke oss. Jeg følger... Nei, det er det som... Oi. Det er tett der. Liten kicker nå. Ja. Ja, jeg kjører bare her, Erik. Ja, jeg øker. Ser ut som beina er bedre i dag. Det er for Henrik. Hopper den over meg, eller? Ja, det er noe galt med pensel. Jeg bare kjørte igjennom deg opp der, skjønner du, så... Vi må dukke. Kommer du, Frode? Her går jeg. Nei, sorry, nå raser jeg gjennom hele feltet. Beklager. Det er greit her, altså. Strekker ut, og da kommer ned. Ja. Ja, nå er vi kommet ned. Jeg synes det var på beklager, men jeg synes det var sinnssykt vanskelig å... Å finne plassen sin, han har så hjertelig mye kommer tilbake. Vi ligger jævlig tett. Han har godt slippet et par meter, er det ikke like bra for det? Jo. Det gjør ingenting. Sånn går det ut. Pass på gruppen nå. Arne går opp, 2, 3. Svein følger etter. Ja.
Jeg bak Leif Erik bakerst. Han tror det ligger riktig. Nå skal jeg prøve å... Jeg er på hjulet. Men jeg styrte ut høyre nå etter siste føring. Han kommer mye lettere rett bak i stedet for å komme gjennom hele gruppa. Så går det å prøve. Jeg prøver å gå ut i styringen, ja, når du skal bak. Ja. Ja. Da slipper jeg å havne inn i reka. Ja. Går det å prøve i hvert fall. Du er knyttet av, så er det noen å si. Vi ligger 5 sekunder foran dørt Otso. Det er helt krøkket. Det er helt krøkket. Ja, han har kjørt utrolig bra, altså. Ja. Nei, akkurat når jeg sier det, så skyter jeg igjennom. Svein, ikke? Han får så ut. Ja, når jeg skjøter igjennom, så det var vel egentlig greit. Ja. Veien legger seg på cirka 6 bortover her, det går bra, tenker jeg, sier det flatt. Liten økning nå, så i bak får henges på. Forbi Karl-Henrik. Tett opp i probe. Hæ? Forbi. Ja, sorry, jeg kommer. Han er... Begynner å tenke på de to neste krekene i enden her. Dere er ikke på luka der. Hvor tror du? Når du har en utsvein, så bare følte jeg kroppen ned. Ja, jeg så det. Såg det. Litt moment inn da. Lille. Ja, den videoen til Dirt Oslo virket ikke, så jeg har ikke tidene på det. Hva så det er sagt? Ja, men det er det. Da får du komme med annen relevant informasjon du har vært ved her. Ja, så vil jeg fikk. Ja, der. Nei, jeg tok bakken. Ja, jeg hører ikke. Ja, Karl-Henrik følger. Inn i posisjoner igjen. Hvis du ser så er jo yoga 1.35 bak oss. Bare så det kjent. Skal jeg prøve å hive meg inn på... Karl-Henrik er kult. Kjetil streamer sikkert. Hvis det er interessant. Jeg kan bare håpe... Nei, det er ikke så interessant med det, altså. Nei, det er sant, ja. Jeg skal hive meg inn på Svetsborg igjen og få tiden etter han har en kanal, ja. Tror du ikke? Jan er på hjul. Nei, det er faktisk ikke en god idé å legge seg ut med styret. Nei, jeg ser ikke det kule. Nei. Skal jeg dritte? Sorry. Kun bruk styring til å justere posisjonen i feltet. Det kunne vært en kjempeide, vet du, Karl-Henrik. Vi får se det. Jan går opp i føring. Ja. Det er også en kjempeide. Det er også en kjempeide. Det er rart, Gara. Det er ikke hardt nok, det er ikke hardt nok enda. Nei. Vi sa saks. Ja, det blir det, så Jan. Ja, vi kjenner det. Men Vegard snakker nordmøring, da blir det. Det har vært veldig smut, altså. Fy støren. Ja, kjørt krise på. Ja, så det er masse mulig bak i egen. Arne Øki.
Svein prøver å følge hvis det var jævlig voldsomt her. Ja. Nydelig. Han gjorde det. Det ikke tungt nok for han, så han legger seg inn. Jeg tar ikke spinn bak det. Ja, da kom jeg igjennom det, Frode. Det var jo flere som gjorde det. Nå ligger vi rett, hele veien, alle åtte. Svein går av. Jeg tar det igjen. Wow, jeg følger meg rundt igjen. Wow! Yippie! Nei, faen! Du kan ikke vokke. Husk på posisjonen nå. Ja da. Så tar litt å drikke. Ikke du, Vegard. Nei, jeg trenger ikke beskjed om det. Jeg går helt Vegard, automatisk. Vegard hørte skål om det. Jeg gjorde det. Jeg fikk en apparoll også, så nå blir det bra. Jeg gjør det. Dette er helt strålende. 46 kilometer i timen og 230 watt, det er deilig. Oslo passerer 14 kilometer på 17.36 på klokka. Og det, hva betyr det? Vær litt snill. Vi passerer på 17.20, 16 sekunder på året. Det var ledet espresso. Betyr det? Ja, det er halvt fokus, og det går stendra. Det blir skjønne. Har den rik frem? Å holde fokus her, det er nydelig kjørt. Så det er jo genialt hvis dere slår skipladen her og Valhalla også. Følge Karl Henrik, Frode. Jeg har tenkt det. Der ligger vi rett i front igjen. Ja, nesten. Nå snart. Det kommer forbi, Tor Børge. Ja. Men Karl-Henrik, er panelet helt feil, eller? Ja, jeg tror det. Ja, for nå er Frode, Frode ferdig nå. Ja, Jan skal kjøre inn nå. Jan går opp og kjøre inn. Arne følger. Ja, da tok jeg Frode sin, da. Har du følge igjen? Altså, Vegard kan hjelpe til å si fra. Ja, jeg kan her. Så det var et annet studie. Ja. Da tok jeg føringen til Frode om det da. Ja. Sorry Frode, det var ikke meningen. Jeg kjørte så ut på alt her. Ja, det var dumt. Beklager. Ingvar, slipper du meg forbi? Ja. Han er okay. Ja, han knapp. Svein følger, og så er det Inge. Nei, kjempebra, kjempebra. Kjør helt rått, gutter. Kjørt luker i ditt sted. Bare dytte litt opp her nå.
Han er bakover stein fra. Ja, jeg er på plass. Kjøpstyr. 20 sekunder foran dørtlaget. Vi øker. Selv om vi ikke bruker krefter. Det er sånn du har. Det er bare kjøring, to børger og så Leif Erik. Trekk ut litt lenger bak, Frode. Hvis du klarer. Det er litt interessant. Ja, nydelig. Få pass på. Vegard! Ja? Skipp Frode! Skipp Frode! Skipp og Frode! Ja, Jan bak og Henrik. Da... sekunder til Leif Erik skal opp, og Karl Henrik følger Leif Erik. Ja, jeg åpner saken. Ja. Jeg kommer forbi her. 5 sekunder til Leif Erik i føring. Den er legget bak, Frode. Ja, gjør det. Ingvar, det er en fordel om du tar 1 meter lengre avstand. Du skyter stadig fremover, ser jeg. Ja. Er det Karl Henrik om 10 sekunder? Ja. Begynner du ikke? Kortsøkning bak, folkens. Ja, det. Karl Henrik i føring. Strekkes dere godt ut her. Ja, men det er bare bra med litt luft imellom. Ja da, ja da. Ja da, nydelig. Det var bare at det ikke blir bare snapper. Jan Øke. Vi er så fokusert at det... Ja, kan jeg ikke da. Kan du følge Jan? Fortsatt 20 sekunder foran dørtlaget. Veldig bra kjøring. Arne øker. Jan Schapp. Ta toppen nå, siste kickeren. Jeg samlet over toppen. Vein har føringsvatt over, så det skal bli. Ja. Det skal ikke bli. Det går bra. Takk, Jan. Bare hyggelig. Ja, nå er det skikkelig strøken, da. Litt avstand, 2 og 3. Jeg har snakket opp til det. Ja, liten lykke mellom Ingvar og Thor. Ja. Ingvar holder ut. Frode, du ligger på en litt sånn akkel plass. Jeg skal legge meg ned bak. Ja. Det er ikke så langt den bak du kan, egentlig. Ja. Stamlet igjen i hvert fall, da. Slett av det, så vi. Sven går bak.
Nei, vi klarer bra. Hvor er det? Det regner nedover knekene, at det bare skyter igjennom. Ja. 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 Det er greit. Bruk tiden til å strekke dere ut igjen og gjøre klart den neste kicker oppe i vulkanen. Kom deg tilbake. Er det... Le Ferik og 5 sekunder foran dørt. En gang til, 25. 25. Ja, jeg har vi kjører jævlig da, her, faktisk. Da har det vært sterk på slutten. Jeg gjør ikke han. Jeg følger Karl-Henrik. Ja. Jeg følger Karl-Henrik. Bra, Frode. Vi ligger 350 meter foran dem. Ja, vakkert. Det er 10 sekunder til Karl-Henrik for føring. Ja. Karl-Henrik øker. Han går på jordet til Jan. Ja. Karl-Henrik i føring. Er Frode bak meg? Ja. Det går bra, Arne. Teknisk veldig bra kjøring, gutter. Vakkert å se på bakfra. Altså syklinga, ja. Jeg valgte å ikke kommentere seg. Ja, men det er presentert, da. Hvor er det kommet? Det gikk bra. Jeg ble heldigvis ikke med på filmen. Nei, da, det... Dette blir tid, jeg gjør! YouTube-hit? Det går viralt. Ja, det er greit, da. Nå kommer kickeren. Jeg går tilbake! Jeg går tilbake! Hvor går tilbake? Hvor går tilbake? Det er ferdig å se natt. Hallo, Frode. Nydelig, Frode. Jeg skipper deg. Det er noe fokus på samlet nå over toppen, og så kan jeg hente oss litt inn igjen. Dette er så mye, Arne. Godt. Arne øker. Prøv å holde samlet ned av hverandre nå. Kan den et tur gå forbi deg? Ja, kom vi. Nydelig. Gjennom 10, Ingvar følger. Så det ble litt hardt igjennom. Ta en uka tett der. Den ligger bak, ass. Det går bra. Fredrik, du må gjerne være litt forsiktig med det der. Nå til luke jeg bak der. Jeg vet det. Jeg skulle forbi Leif Erik, altså. Skjedde det ikke noe før det skjedde jævla mye. Nei, jeg er foran deg da, Jan. Ja. Jeg kom. Ok. Ja, kom nå. Litt luke mellom 2 og 3 igjen. Ingvar om 10 sekunder. Bytte plass, Jan. Ja, jeg kommer. Nei, kom an igjen, Leif-Erik. Ok, Leif-Erik av. Nå er dere 6 stykker igjen. Nå er jeg bak nå da, Tor Børge. Ja, du er bak Tor Børge, stemmer. Ok. Så du, Tor Børge om 10 sekunder, du følger Tor Børge. Ja, takk. All fokus, full fokus føringsfatt. Jobb billigst mulig bak nå. Ligger jævlig fint nå. Ja, trolig bra. Røge front, Karl-Henrik om 15. Ja. Så er det Jan bak Karl-Henrik. Ja, Karl-Henrik røker.
Jan er på hjul. Vi ligger fortsatt jævlig tett. Tenk på Arne. Opp i hand. 35 sekunder foran hjørtaket. 5 og 6, kom igjen. Jan er oppe føring. Ja. Veldig bra. Veldig bra. Veldig bra. Ingen retter inn, ja. Det er bra. Ja. Så, prøv å strekke laget litt i gang, gutter. Så ikke det blir lettere for de, så blir det lettere for de bak. Luke 3 og 4. Ja, bra. Nydelig, nydelig. Dere har samlet igjen. Arne om 10 sekunder. Svein på Arne. Ja, måtte sitte fra at Ingvar gjør det. Arne, ok. Jan, klart. Litt mellom 3 og 4. Strekk laget. Nei, noe. Det går bra. Det runder nå. Arne tar en siste føring inn mot utgangen av tunnelen. Og litt der, Svein. Ja. Og litt ned, og litt ned. Ja, ja, ja. Ja. Ingvar har skippet. Ingvar, skulle du være skippet? Jeg måtte ha så lenge. Ja, det er greit det. Fremdeles... Hva er det klarer du at det var neste? Ok, litt. Full fokus nå, gutta. 1 og 2. Svein har blitt av. Hvor Børge i føring. Karl-Henrik følger. Herlig, Ingvar. Fått litt hvile ned her nå, kom igjen. Hva nå, Arne? Biter på. Få på jobb igjen. Nydelig, Arne. Var det Jan og 15? Oi, så fin det, Kru. Jan Øke. Ja, det er bra. Er vi på siste runde, gutta? Det er bare enda viktigere med fokus på hjulet foran. Ligger du bak i svinga, der? Ja. Gir du meg plass bak? På Børge? Arne om 5 sekunder. Arne øker. Prøver å holde inn til bakken. Arne går. Og bare holder folk til Arne gir beskjed. Herlig, Arne. Og ned igjen. Det blir forsøkning, gutta. Luke. 2-3. Ja. Hold litt igjen, Arne og Svein. Ja. Jeg prøver å teppe. Ja. Det blir det. Henrik Hetta. Nydelig. Da er vi samlet igjen. Ja, det går greit, Karl-Henrik. Ja, ja. Det er null problem. Herlig, Arne. Hele veien nå. Jeg bare kjører nå, Arne. Kom igjen. Noe mer enn du tror. Litt opp i bakken. Kom igjen. Kjøpte beina i svingen. Nydelig kjøp.
Helt rått. Ok. God tur. Skipper han her. Svein drar opp bakken. Ok, jeg slipper en vei til bygget. Ja. Følger du Ingvar og sånt, Arne? Ja, bra. Ja, jeg går opp. Ja, han kommer på hjul. Nei, det er bra, Karl Henrik. Ja, bedre bein i dag. Ja, råstart kjørt. Det er nydelig. Ja, det er. Men det er ikke så mye hjemme. Nei, det er kun 8 kilometer. Ja, det er kort vei. Jan går opp føring. Ja, det går da. Limba på nå, Karl. Hæ? Limba på. Ja. Hvem er bakerst? Bak oss nå. Kom igjen, Karl. Ja, Karl Henrik. Jeg er med. Full fokus på å surfe billig nå. Ja. Jobb med saken. Finne roen, finne rytmen. Prøv å holde posisjonen rett her, gutter. Så Børge følger Svein. Takk for det. Mye av dere nå, kom igjen. Du stikker nå en liten luke til bakerste. Ja, det er kontroll. Ja, det er bra. Det er bra. Ja, det er kontroll. Ja, det er bra. Good shit, dere har samlet. Ta den draften til Svei nå. Kom an, heng skikkelig på. Nydelig. Og så henter Børge om. Her, ja. Han har Henrik følger til Børge. Vi øker på dørtlaget. Herlig. Ja, dere kan kjøre helt rått. Ja, Karl Henrik på nå. Jeg fortsetter. Ja, Jan følger Karl Henrik. Så jeg har skjøtt av igjen. Ja, det er bra. Bare hold den. Nå på om 15. Svein følger Jan. Flink jeg nå. Ja. Jan går opp. Oi, nå sitter nå. Uke 4, Svein. Prøv å strekke laget. Strekk laget. Kom igjen, Torbjørge. Kom igjen, Torbjørge. Herlig, herlig. Nydelig, nydelig. Dere er samlet. Det er et tid. Fikk på, fikk på. Fett over toppen der. Nydelig. Får vi hvile nå. Ingvar kan gå til neste. Litt forsiktig, Svein. Ja, det er litt forsiktig. Det er fint. Får ikke hvile ned her. Ut den hvile perioden. Ja, jeg har fortsatt ikke. Nei. Nei, kom igjen. Luke. Du må greve å skrive. Ja, må jobbe. Hallo, Erik Kjetti. Det er bra. Samlet. Samlet. Bra. Karl Henrik får om nå. Jan følger Karl Henrik. Det er ikke folk igjen. Rått kjør. Det er tre, dere er tre stykker. Jan vinner med tom. Tror du det er påsken som ser på displayet?
Jan er snart tom. Jan er snart tom. Ja, det er tom. Så er det begynner å vurdere om noen av de som skippet skal ta en bort og være her før vulkanen og latt de andre få hvile, og så firer man inn. Ingvar går inn. Nydelig. Fokus på å kjøre bra nå. Prøv å hente oss litt på plata her til Kreika kommer. Skal vi se. Kom an, Karl. Nydelig. Det er Svein. 1 og 5. Svein, Ingvar følger Svein. Ok. Greit. Jeg tar føringen. Bra, Svein. Sett inn også for de andre hentet seg litt til Kneika. Ja. 6 blokk, var ikke det nevnt? Nei, ikke mer i hvert fall. Nei, ikke mer. Luke på 3. Luke mellom 2 og 3. Hold igjen. Sorry. Jeg er for slett nå. Vi er filtrert ut på streamen. Ja, nydelig. Nå har dere somlet igjen. Nå ligger dere perfekt. Finne flyt nå. Ikke bruke unødende krefter. Ingvar er før en, Karl Henrik følger. Nydelig. Ja, glimrende kjørt. Siste innsats nå på bakker. Neikar. Hallo, kom igjen fort. Pusse litt nå. Kom igjen bakfra. Nydelig. Ja, det er rått kjørt. Kom igjen, så bra. Nå bøyer vi, så bøyer jeg bra. Nydelig. Det er ikke hei. Lite forsering til, og så er det utvillet igjen. Vær samlet over toppen nå. Hold litt igjen, Svein. Hold litt igjen. Perfekt. Nydelig kjør. Jeg vil Ingvar om 5 sekunder. Det er påsken er over på å dele. Nå er det kjøp. Ingvar. Jeg klarer ikke å gå opp. Nei, jeg kommer nå. Ja. To bøger følger Ingvar. Opp med vatten nå. Nydelig. Gutter. Ingvar. 2 kilometer igjen. Kom igjen. Sorry. 1 minutt foran dørtlaget. Kom igjen. Nydelig. Vi kjører rot. Bra. Har man ekstra krefter nå, så er det steady front som gjelder. Bare de som begynner å få tomme. Jan følger Karl Henrik. Svein følger Jan. Herlig kald. Ja, nydelig. 10 sekunder igjen nå, så er det Jan.
Vi angrer oppføring. Vær godt samlet på toppen her nå. Den lille leika her. Heng på, Karl. Kom igjen, Karl. Nydelig. Strålende. Nå går vi. Et minutt, kom igjen. Hvis du har krefter bygger fart, de andre surfer med. Er siste, ja, er vi klart å henge på? Kurs siste 400. Kom igjen. Er vi samlet? Nei. Ja. Kom igjen. Begynn å øke i front. Kurs, kurs. Kurs, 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 hjem til vei. Kom igjen da. Er det klart? Kom igjen da. Sitte på. Kom igjen nå. Opp i boken. Siste 300 her, kom igjen. Kom igjen nå, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Her er bort. 200, 15 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Herlig. Genial. Helt rått. Ja. Skal du se bakfra med denne karrene her? Herregud! Au! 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 Helvete, så bra du kjørte, Karl-Henrik! Helt godt! Det var bra der. Ja, det syns jeg på. Ja, jeg syns det var kjempebra. Ja, det er jo imponerende av dere som kjørte tidligere dager da. Det er jo helt... Ja, det ble god økt her. Det ble det. Ikke for å være frekk, men jeg kjente ingenting til økta tidligere i dag. Jo, det er bra. Samme snittvatt nå, 4,6. Jeg mistet det. Du har ikke lyst til å bjene litt nå. Restitusjon er oppskritt. Ja, ja, ja. Bare tull. Bare for å få ungdommen i hvert fall. Ja. Jeg tar meg opp. Vanvittig. Bare vent, snart er det. Hva blir tida i morgen? Jeg har ikke sett på resultatlisten, men det blir snart. Jeg klarte ikke helt å få med meg sekunderingen på slutten. Hva har vi foran det der? Ja, da. Nå har de fått litt bank da, til å... SZ Waffles. Vi slo dem også. Ja, dere gjorde det. Det er ganske sikkert. Dere gikk inn på 45-50, så da er dere vel rett over 46. Ja. Så jeg tipper dere har slått et doppio-lag også, jeg. Det tror jeg faktisk er, ja. Yoga inn på 47-50. Det var ikke akkurat noe å skryte av. Nei, jeg har større Rune om han har noen kommentar. Ja, det skal du være så trygg på at... Det er nok en god unnskyldning for dette.